Hei, hei. Ja, dette skal bli tøft. Ut i den flotte naturen. Vi skal få treffe eksotiske, spennende og sjeldne dyr, og vi skal være med på strabasiøse utflukter som virkelig krever sin mann. Meg, Villmarkens sønn, eller niese, kanskje. Det er jo, som dere gjerne kjenner til, så er det to typer natur. Du har den flate typen natur, og så har du den mer kantete eller bulkete, den vi ofte kaller for fjell. Jeg trives best i den flate naturen. Så det blir en hekkans tur i dag, tror jeg. Men det viktigste når du skal ut på tur, det er at du har med deg det rette utstyret. Og det har jeg her. Oi. Skal vi se her. Det var to den. Andre henne. Der. Sånn. Oi. Ja, det er fint. Ta det viktigste først nå. Den, åh, ja. Og så øl og skøyteledning. Åh, nei, nå må jeg ha en røykepause. Det er fantastisk ut i naturen. I alle fall hvis du er inne i et telt. Og det er jo mesteparten av tiden. I et telt kan du være med sånn uansett hva vær det er. Og det er jo været som bestemmer hva slags aktiviteter du skal bedrive. Derfor er det viktig at du har med sånn som jeg har, en værstasjon. Det er et nødvendig onde. Den har jeg rett her. Her er da værstasjonen, og det er en fantastisk teknisk oppfinnelse. Jeg forstår ikke hvordan jeg får det til. Jeg kikker på den hver morgen, og den er det sånn at hvis snoret henger rett beint ned, da er det fint vær og ikke vind. Og hvis snoret er vannrett, for eksempel rett ut sånn, da er det storm. Hvis han er stivet, da er det frost. Hvis han er hvite, da er det snø. Hvis han er helt vekket, da er det orkan. Og hvis du ikke ser han, da er det tåke. Så hver morgen kikker jeg på den, og så går jeg inn og legger meg igjen. Så sånn er det. Det er flott ut i naturen, det må jeg si. Bare se. Se på de flotte mastene. Har du sett noe sånn? Nei, naturen er utrolig. Se det. Og se. Der er det faktisk en blekkbevermokkasin. Et uhyre sjelden dyr. Det er en kryssning av en hettelg og dynetrekkmåka. Og den finnes bare på New Zealand og på Stort. Vanvittig. Det er kristent dyr. Han er metodist. Lever bever, ekorn, bøkling og tomatsild. Så han ferder mye rundt forbi. Pluss han spiser mark, mye misjonsmarker. Det har du sett, altså. Blekkbevermokkasin. Det er jo veldig viktig når du er ute i naturen at du har bål, et sikkert bål. Så jeg har da kjøpt et fiksferdig bål. Jeg ville egentlig ha peis, men murene var opptatt i dag, så det blir bål. Og det du da trenger, du trenger en del tennvesker på selvfølgelig, så det brenner skikkelig og sånt. Ingenting som jeg kan stege av pulser, eller bare se på bål. Og det er viktig også at bålet er plassert, ta litt mer tennvesker på, at bålet er plassert sånn i rett avstand til fjernsynet. Det er sånn, så må vi se. Se om du får noe frest på den nå, gjerne her. Må vi stemme leiter. Sånn, skal vi se. Se der. Der er vi i gang, vet du. Ha, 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 ha. Nå blir det akkurat som Sankt Hanser. Nei, det er flott i naturen. Kjempeflott. Så flott. Apropos flott. Nå har jo jeg styrket hjemme alt flott. Jeg har flott alle veier. Kona mi er livredd flott. Men jeg synes flott er kjempeflott. Altså. Flotten har reddet sexlivet mitt. Når jeg nå kommer hjem, så sier kona mi, Anne Mette, sier jeg klør sånn på pungen. Jeg skulle ikke forundre meg om jeg har fått flott. Men jeg kan ikke, gidder du sjekke? Ja, sier hun. Og så er det opp på salongen bor med meg. Og så drar hun ned buksene på meg, og så sjekker hun meg for flott. Og så er vi i gang. Det virker hver gang du kan prøve det selv. Men nå altså skulle hatt med. Nei, Tom. Jeg er deis med glens for røyk. Da må jeg komme meg hjem. Og hvor finner jeg retning? Hvordan alt de samme problemer finner? Hvor er retningen hjem henne? Kan dere tute? Kan dere gi lyd? Kan dere tute? Der, ja. Der er det. Da tror jeg skal klare det. Mest nå.